Hvem har ikke opplevd å få et vepsestikk og lurt på hvordan man behandler det? Velkommen til programmet. Ah, så det er sånn det er! Skal jeg lære deg hvordan du leger et vepsestikk med helt vanlige husholdningsartikler. Du trenger en pinsett, litt vann, såpe og en isbit. Du trenger ikke en bil, et juletre og et nøkkelkort. Nøkkelkort, det tar jeg med. Du vet aldri når du får bruk for et nøkkelkort. Og vi begynner med isbit. Og har du ikke isbit, ja, da har du helt sikkert en nabo som har. Min gode nabo! Hey. Og skittende slamp! Kan jeg få en isbit? Og når du er på vei hjem igjen fra naboen, så er det en ting som er viktig. Gå rett hjem og ikke la deg friste av for eksempel en omstreifende sigøynedame som gjerne vil bytte til seg isbiten mot en desiliter kashmirsk geitemelk. En desiliter kashmirsk geitemelk mot en isbit, du liksom. Det er klart jeg vil bytte. Og har du først blitt overtalt av en jævla overbevisende sigøynedame, og står der med en desiliter kashmirsk geitemelk, ja, da må du bare lage den tradisjonelle sigøynerske vepsestikk-medisin. Og da trenger du 2 hekto av udumbareblomsten fra Himalaya, og hjertet fra en flodd hane. Da er det bare å blande alle ingrediensene med en stavmikser. Men det er en ting du må huske på. Ikke slipp inn... Politiet. Fått inn en melding om at det er stjålet en hane fra nabogården. Lurer på om du har sett noe mistenkelig. Hva er du gjemmer bak ryggen der, mister? Er det en hane uten hjerte, så ligger du rimelig tynt an, for å si det sånn. Hey. Har du fått besøk av politiet og står der med en flodd hane uten hjerte, da finnes det mange utveier. Du kan for eksempel si at hana er en gave fra min onkel i Tyskland som driver en hanefarm nede, som sendte den i posten som en forsinket julegave. Og sier du det, jo? Ja, men da er jo saken grei. Da velger jeg å avslutte saken. Dra hjem igjen til huset mitt, holder på å bygge på huset. Akkurat ferdig med å smelle opp taket på nybygget, så det eneste som gjenstår nå er å fyre inn noen isolasjon i veggene, så det ikke trekker seg gjennom vinteren. Du kan si at han slett ikke er noe hane. Dette er... en spurv. Ja, nå ser jeg det. Ja, ja. Men da er jo saken grei. Da velger jeg å avslutte saken. Stikker hjem igjen til familien. Vi har akkurat fått oss en sånn her fadderbarn nede i Uganda forresten. Jævlig koselig. Ja, ja. Vi sender ned klær, vet du, så Alexander, minstemannen, krabaten vår har vokst ut der, vet du. Så får vi tilbake en bilde hvor de står der med klærne på. Det er jo jævlig ok. Det er jo selvfølgelig alt for store, men det er jo jævlig greit å se at vi hamner på riktig sted. Det eneste du ikke bør gjøre er å få panikk og lage en lang, rar og mistenkelig lyd. Politiet. Men har du først vært så uheldig og fått panikk, blitt arrestert og havnet i retten, da vil jeg heller anbefale å hyre en advokat. Og her er det viktig å ikke velge den billigste. Abraham, min gode nabo! Du, det har seg slik at jeg havnet til en leiknip og har ikke økonomiske muskler for øyeblikket til å fremskaffe en god advokat. Men du har jo evnen til å ordlegge deg kort og presist. Ja, da starter vi med åpningsprosedyren til advokat Abraham. Har du først kommet hit til henne at du har valgt feil advokat og havnet i fengsel, så er flaks og tilfellighet et nøkkelord. Nøkkelkort? Kan jeg prøve? Ja! Snakk om flaks! Da har du igjen oppnådd friheten din, og dermed kan du fortsette blandingen av ingrediensene til vepsestikkbehandlingen din. Blandingen av desiliter kashmirsk geitemelk, 2 hekto udumbareblomsten og hjertet fra en flodd hane blir en ekstremt sterkt og etsende blanding. Tenker du å smøre en slik blanding på kroppen, er det viktig at du påfører den akkurat på selve stikket. Det har vært rapporter fra Norge der denne mannen kjølte og påførte midler på armen, og senere også på hodet med katastrofalt resultat. Fordelen med å mangle hodet er at du ikke umiddelbart blir gjenkjent hvis for eksempel politiet skulle dukke opp. Politiet. Fått inn en melding om ulovlig importert kashmirsk geitemelk. Mistanken går mot en ung nordmann, lys, blond, langt hår. Men du har jo ikke hodet engang, så da er jo den saken grei. Da velger jeg å avslutte saken, stikker hjem igjen til familien min. Vi har forresten fått en sånn liten fadderbarn nede i Uganda, eller hva det nå heter. Jævlig koselig, en liten hottentott som løper rundt omkring der. Det er bare tullet, det med at de er mindre begavet enn oss. De er jo jævla fingrene, men de bygger jo sine egne hus av bæsj. Det er jo helt utrolig. Ja, litt av en hodepine og mangler hodet. Men da bør du bruke hodet og skaffe deg et nytt hode så fort så overhodet mulig. Men det er viktig å holde hodet kaldt, det kan bli hodebry. Det enkleste er nok å bare ta hodet til en du kjenner. Politiet.
fått inn en melding om faunakriminalitet. I tillegg har vi fått inn en klage fra en omreisende sigøynerdame som føler seg lurt etter at isbiten smeltet før hun fikk brutt den til noe fornuftig. I tillegg har vi fått inn en klage fra en nabo som hevder at du har stjålet hodet hans, og så lurer jeg på om du kan hjelpe meg med et vepsesteg jeg har fått. Du trenger pinsett, vann, såpe og en isbit. Så det er sånn det? Sier du det, ja? Ja, men da er jo den saken grei. Da velger jeg å avslutte episoden, stikker hjem igjen til familien min, legger meg ned på sofaen og gjør ikke en drit. Det er en sånn sofa vi kjøpte på møbelringen. En sånn hjørnesofa med puff og kjeselong. Det er jævlig praktisk.